da er jeg på tur til Farmen kjendis førpremiere. Jeg skal bruke på en Ole, og så skal vi møte de andre på Teaterkaféen først. Stay tuned. Og jeg vet ikke hvorfor alt jeg filmer blir blått, hvis det er veldig blått. Men det får være min stil, da. Hallo, Ole. Yo. Ja? Har du fått sminke deg nå? Ja, nå har jeg fått ordnet meg. Ja, er du klar? Ja, nå. Ja, jeg er klar. Det er bra. Du kunne ikke drikke helt ennå, vel? Nei. Du kan få champagne, du vel? Nei, det venter til i ettermiddag, tror jeg ikke. Jeg kan ikke begynne å drikke, det blir tullet. Kanskje blir helt hensynsfull før du i gang med dagen? Nei. Ok. Ok, mer enn opp av min. Ja, det er helt opp, det. Ja. Er du rett på? Ja. Er han bekomt? Nei, vi har ikke sett noen da. Jeg vet at Mina er i bilen. Vi har vært og spilt på veien og vært i frisør, og så... Så vi er de første som kom, det er jo helt heldig nå. Ja, det er mulig. Alt er mulig. Vi skal si Alexander. Vi filmer han da. Typisk at jeg kom med sånn overtalelse som er en rekke. Jeg må ha det. Jeg bare tenkte, hvis jeg har kamera på deg, så får jeg det bra. Kom nå inn, Laura! Kom nå inn, Laura! Det var tidlig! Var det timet? Og tilrettelagt? Da var min kameratene. Ja, men hun er... Nei, det er Ronaldo! Jeg kan ikke se det. Nei, i trening. I treningssamen, da. Det er treningsresten etter det samiske landslaget. Det samiske landslaget som kom. Det sametreningslag. Det var litt rar post fra deg. Jeg bare, pappa... Pappa kød, ja. Det er rart, egentlig. Han sa det. Er du på åndene av det? Nei, nu, det skal på YouTube. YouTube av det? Ja. Gaute, tror du det blir en bra sesong? Altså, det blir ikke en bra sesong. Det blir en veldig bra sesong. Da. Det er jo dere... Idiota er jo med, han gir jo gull. Nei, men vi er i hvert fall veldig klare for å se episoden. Ja, vi har matchet i dag. Vi har brunnen min. Vi har gjort det. Vi har det. Vi planer. Hei alle sammen. Velkommen til premiere på Farmen kjendis sesong 3. Jeg ler fælt av deg. Du vil ha mer vin, eller? Nei, jeg synes det var helt topp. Hva synes dere om første episode? Helt ræva! Nei, den var fantastisk. Morsom som vanlig. Ja. Jeg har et magsår etter en lengre mer. Oh my god. Du ser på. Morten, hva synes du om første episode? Og her har vi God kveld, Norge. Og alle sammen, hele Horva er samlet. Her har dere alle journalisterne som ikke ville snakke med meg på Vixen. Jeg ba ikke på Vixen, så det var derfor. Fordi jeg er Norges største mann. Vanligvis pleier jeg å snakke med deg. Ja, du gjør alt det, men ingen andre. I dag skal vi det, ja. I dag skal vi. Lover. Er det noe fra innspillingen som du gruer deg til å se på TV? Ja. Hva synes du er veldig rart? Da er vi ferdige med presse. Vent litt, det var stort. Jeg er ikke ferdig. Du er ikke ferdig. Vent litt. Hva sier at du er ferdig, da? Jeg har en ny jakke fra Louis Vuitton, så bare snakke om dette. Okay. Og jeg har en ny kjole. Nei, den er for Sara. Kosta 1,99. Det var syk, det kom jo vekk da. Og så er det gullsmykke fra Cartier. Ja. Ikke sant? Så, men, faktisk, og Gucci-sko. Ha Gucci-sko, det har jeg. Det er, hei. Ja, de har skrevet fra Merlin og Gucci-vesken. Ja, det har jeg faktisk. Den er i dag. Ja. Ja. Nei, så ellers så kostet outfiten min 5,99 på Sara. Alt sammen utom skoen. Og så 60... Hva er feltet da? Sara. Og 69 kroner på glitter for denne. Og jeg truset det er spons. Du da, Katrine, hva koster du i dag? Jeg er veldig billig. Du er veldig billig i dag. Veldig billig. Katrine Sørland har blitt single og har blitt veldig billig. Nei. Donna, are you a supermodel? No, I'm a supermodel mama.
Hvis dere vil bli modell, må dere ringe på Donna. Eller? Jeg må gå inn på nettsiden min, donnajoanna.com. Ja. Nå holder jeg på med Scandinavian Supermodel Competition. Da kan du vinne en supermodellkontrakt. Og her har vi jo en liten modell. Det var skjønt å høre, altså. Erik, ja. Tenk hvor heldig vi er. Gå med tre av Oslos vakreste damer. Ja. Du ser det, det var ikke et spill for noen ting. Jeg skal si deg en ting. Jeg skal ha en joik av deg, fordi det er akkurat min jævlig å gjøre det. Så hvis Katrine fikk i hvert fall en bunn. Jeg fikk en regnejoik til og med, da holdt jeg på døgnet meg selv. Så hvis noen lurer på om det var noen puling på farmen, og Ronald stod for det. Martine! Ok, ha det bra, Martine. Ha det. Ha det. Vi ses. Skal det gå? Ja. Skulle vi på Hades i sendning i kveld? Ja, det skal vi. Da er... Ja, da har vi vært på premiere. Det var veldig kult. Gleder meg bare til det kom på døra. Så digger, se på farmen.